Fra nå av skal Jon Almos og Mia Hundvin være med i alle programmene til TV Norge. Jon gjør ingenting. Kan jeg pirke litt på deg? Ja. Iskall? Mia, det er urettferdig. Men var det ordet konkurranse som trigget deg? Det var det. Ok. Hallo, du har jobbet med meg også. Hvor jeg slo henne, også hvor jeg slo deg. Du ikke slo meg. Jo. Du hindret meg å slå Kalle også. Det er riktig. Mia, sover du godt om natten? Etter at jeg har skrubbet av meg all skam i dusjen, ikke så verst.